Dette er spennende. Det som er mest spennende er om jeg klarer å lese det, for jeg glemte brillene. Og nå er det veldig spennende. Hold pusten. Ole Ivars! Fjorårets Spellemenn og vinnere av danseorkesterkategorien hadde sin første spillejobb i 1964. Medisin Mot Det Meste var gruppens 28. plate, og de har på til rukket og gitt en til etter denne. Sekstetten har til sammen 131 år på veien, noe som gir et snitt på snaut 22 år hver. Hvem er det som er talsmann? Nærme til mikrofonen, hvem det er? De kan vel si noe, flere av oss. Hallo! Takk for sist! Vi har holdt på i 32 år før vi fikk vår første Spellemannpris. Og nå har vi fått 4 stykker på 5 år. Og det er nesten som et eventyr og en drøm, faktisk. Dette her er til å bli stum av, som vi har sagt 3 ganger nå. Dette er helt... Men la oss i hvert fall få lov til å dele prisen med resten av Dansebanen Norge som er med og konkurrerer her. Det er hyggelig at vi blir nominert. Topp!